er så samling. Skal du ha bilde nå, eller? Jeg flik der til deg. Marius, gå vekk. Skal ta et sykt bilde. Du sier... Nigga, that's what's going on. Faen, vent da. Pappa, vent da, det er pappa, hysj. What's up, daddy? Yeah, yo. Det er mot faen meg høyre siden av meg, da. Jeg orker ikke snakke med deg mer, faen, jeg er faen så masse.